Nå fant vi Erling. Erling. Hei. Hei, hei. Hva synes du? Hvordan er stået? Jeg er sliten, men det går mot nye rekorder, og det er mye takk til å være dere i komplett. Det er helt galskap, det har aldri vært så mye mennesker på stand som det er nå, og det er helt kinskides hvor mye mennesker det er.